God morgen, dette her må jeg glede oss til. Jeg gleder meg hvert år. Det da jeg ser at jeg har vært lenge i God morgen Norge når jeg ser denne gjengen sitter her. Ja. Det ler av? Det alle julekonserters mor blir det kalt, og det jo fordi at det var vel først ute av profesjonelle artister som reiste rundt i førjulstida, og det holdt på i 25 år, og i år så kjører det på igjen. Men med litt nye folk. Ja, litt nye og litt gamle. Nye og gamle. Elisabeth Andreassen, Tor Endresen, Alexander Rybak, Marianne Aas Hansen og Rune Larsen. Hjertelig god morgen til dere alle sammen. God morgen. Veldig rolig og fine dere var nå. Takk. Ja. Dette har vi jobbet for. Ja, for det... Sitter sånn fint og pent. Praten gikk nemlig både løst og fast her i stad, og det som var litt morsomt, da Espen og jeg kom på jobb i dag, dere jo her, kommer jo 5, for dere skal ha musikkprøver. 4:30. Ja, ok, Elisabeth. 4:30. Og... Før oss, du. Ja, det var først alle sammen. Nei, med respekt å melde, Marianne var den første inn på TV2-huset i dag. Men det jeg skulle si var at det som var så gøy, var at vi hørte, dere hadde det jo så gøy allerede fra 4:30 om morgenen. Ja. Det spiller ingen Det rolle. morsomst. Ja. Hvorfor det? De ler av trynet mitt når jeg kommer inn. Nei, men altså, vi har det alltid fin stemning. Ja. Det spiller ingen rolle. Men for så fort jeg ser dem, så blir jeg glad. Ja. Alexander, du jo den yngste, ja, du vel det, ikke det? Ja, det jo svært privilegium å få være med på det her. Fordi jeg merker at det her ikke en konsert hvor vi jubler over at det masse utsolgte billetter, og så står vi plutselig, og hva det vi egentlig skal gjøre her? Jeg merker at her har man jo forberedt seg mange måneder før. Vi visste jo hele programmet 1,5 måned siden. Så det det som så deilig, at det derfor publikum kommer igjen og igjen, fordi de vet at de får 100% kvalitet. Det derfor det sånn ekstra mange forhåndsholdte billetter i år. Så jeg jo kjempeheldig som med i år. Og Tor, du har vært med i 14 år, Ja. og folk vil ha det samme om at igjen, det O helga natt for eksempel. Ja, altså, jul jo en tradisjon, så å finne den opp igjen på nytt igjen, det skal jo godt gjøres. Men vi skifter ut litt fra år til år. Men det alltid noen som kommer og sier, hvor ble det av den? Hvor ble det av den? Og så det jo de som har litt sånn artige ting når du sier akkurat den da. Så etter de første årene jeg var med, så kommer der en eldre dame bort til meg og sier, i dag var du så god, og spesielt O helga natt, så lykke til videre, Rune. Og du, Elisabeth, du har vært litt inn og ut, av og på. Ja, jeg har vært med 2 år i Stille natt for mange år siden. Ja. Og da var du fortell om det. Ja, sist jeg var med, det var 96, og da hadde jeg med Anna, som var 1,5 år, og så var jeg gravid med Nora. Så der var det brystspreng og melk, og det var mor på hotellrommet med barn, og Anna til og med låste seg inn en natt på toalettet, 1,5 år. Jeg stod hun, og vi fikk vekke hele resepsjonen for å få henne ut. Men det var fantastisk gjeng, og det som Rybak sier, det veldig godt forberedt, og god turné å være på, og det alltid masse folk, så det jo godt å komme til fulle kirker. Men jeg har vært litt sånn inne og ut mye med Werner og Rein Alexander, og har vært i Sverige en del, så jeg veldig, veldig glad for å være tilbake med denne gode gjengen. Rune, du har vært med i 11 år, stemmer det? Ja. Og så vet jeg at dere har innført et slags sånn prikkesystem for seinkomming og litt forskjellig. Vi har en veldig streng produsent som gjør sitt beste for å holde moralen høyt hevet når det gjelder det å møte opp skikkelig og være forberedt og sånt. Og hvis man kommer for sent, så blir det en prikk. Jeg har aldri skjønt hva som skjer hvis man har mange prikker. Jeg kom litt for sent første gang, da ble jeg prikket på skulderen. Men Marianne, jeg hørte rykte om at det går rykter om at du har virkelig fått en prikk. Virkelig fått en prikk? Som litt ufortjent på en måte, for det var ikke deg.
Fått en prikk? Nei, altså, jeg vet jo at Tor Arne elsker å si at altså produsenten, han elsker å fortelle at han kjørte fra meg en gang. Og så sier jeg, men Tor Arne, det er jo ikke sant. Nei, men det er en veldig god historie. så den driver han og holder på med. Men han har kjørt fra deg, Tor, har han ikke det? Ikke så vidt jeg kan huske det. Som sagt, det 14 år, men det er andre som husker det visst nok. Det har nok skjedd saker. Jo, men det var en gang jeg kom for sent, og hadde vært på et annet arrangement da. Og så snakker jeg med kapellmesteren, og han sier det at bare gå rett inn i kirken, uansett hvor vi er i programmet. Bare gå rett inn. Om vi er midt i en låt eller hva som helst, gjør det, så er det ingen som merker det. Men det jeg ikke visste var at kirketjeneren hadde sagt «Nå er han på vei! Så nå må vi ta imot han!» Og jeg var jo litt sånn flau for dette, for det kom liksom 20 minutter for sent. Men så når jeg sniker meg rolig inn for å blende inn liksom i ensemblet, så jubler de i salen, og jeg går liksom nei. Men vi fikk noe å le av da. Men Marianne, dere er jo, vi kjenner du godt fordi dere som soloartister, og dere er kjente personer og personligheter. Hvordan funker dette sammen, tror du? Jeg tror jeg blir helt gull. Det er så fin og hyggelig gjeng, og så har vi jo 2 fabelaktige musikere som er underholdningsmaskiner, og de er vidunderlige vesener. Og Tor Arne ikke minst. Altså, alt er på stell. Han har liksom gjort dette nå da i 25 år, så det er veldig ordnet forhold, og det er veldig ordentlig, og balansert casting. Vi fyller virkelig ut hverandre, alle sammen. Og de 2 musikerne sammen, de er også veldig gode arrangører. Så, det er Olav Torget på gitar, og så er det Jon Willy i rydningen. Det er bra du fikk sagt det. Ja, Alexander, du har jobbet i sommer, så jobber du sammen med Bettan og Didrik Solli Tangen. Ja, jeg er misunnelig nå da for at du får liksom dra rundt med dette kobbelet her. Nei, han er jo operasanger, så han får jo dra rundt med Ole Edvard Antonsen, og jeg er sikker på at han føler seg som plung med en ege med de andre fiskene i havet. Dere starter tirsdag i neste uke, 27. starter dere i Vår Frues kirke i Trondheim. Og det er jo bare å se lokalavisene, for det skal jo rundt forbi overalt. Hvor sliten er dere etter en sånt rigg som dette, for det skal holde på helt til 22. desember? Jeg pleier å si at jeg synes en sånn juleturné er hvile nesten. Derfor jeg føler jeg jobber så mye og holder på med alle og tenker på alle andre hele året. På turné så kan jeg tenke litt på meg selv, man kan sove litt om morgenen, og man kan sitte i bussen og lese en bok, man kan prate med venner, man kan stelle negler, man kan stelle med seg selv. Og så, det konsentrerer oss bare om konserten om kvelden. Og så kommer vi til duk og dekket bord. Vi har en teknisk stab som altså, vi har en lydprøve, og den har vi dagen før vi reiser på turné, og siden har vi aldri lydprøver mer, for vi stoler blindt på at alt er i orden. Og det å kunne gå inn i en sånn setting og vite at alt er i orden, det gir en trygghet, og det stresser ikke. Men hvis folk misforstår, så har vi hatt andre prøver før den lydprøven. Men de første årene så merket jeg at jeg kunne bli sliten, men så er det sånn at man får jo en viss trening med dette etter hvert også. Vi har gjort en del år, og det hjelper på. Men du, kan jeg si en ting? Ja, kom igjen, Marianne. Jeg har tenkt på mange ganger, og det er liksom det alltid, at alle lurer på det der med at vi har så fryktelig mange, og vi får jo tyn for det alltid, men vet du, jeg er så stolt av det at vi drar ut til kirkene, til folk, for at vi får tilbakemelding på at de synes det er så hyggelig at vi kommer til deres sted og deres kirke, hvor de har hatt sine opplevelser, kanskje dåp og bryllup og begravelse, alt, så kommer vi til dem. Jeg er skikkelig stolt at vi gjør mange konserter, at vi gjør 2 om dagen. Jeg synes det er helt topp. Hvis man skal få tid for å reise ut til folk, så blir det jo liksom... Og vi er veldig stolt over at dere kommer hit til oss, skal fremføre 2 musikalske nummer her, og så som jeg sa, se lokalavisen, for akkurat som du sa, Marianne, dere skal til hver krik og krok. Trykk inn bettan.no, der står hele turnélisten. Det er lett å huske. Oi, der kom det stort til den. Bettan.no, ja. Ja, det er bra. Den er uskyldig da, bare fine bilder og sånt. Ok. Rakfisk, ja. Det er godt det.
Alle med på den? Antingen lutefisk eller rakefisk. Rune? Jeg er litt mer i tvil. Rune liker best kjøttkaker og ertestuing. Vi andre sier ja takk til rakfisk-Wenche. Det er veldig mange som sier ja takk til. Det er klart for det første musikalske høydepunktet i God morgen Norge i dag. Og vi starter med Alexander Rybak. Han skal spille og synge Mitt hjerte alltid vanker. Vel bekomme. Også en fornøyelse for oss å ha Bettan og Mariann her, sammen med resten av koblet. Stille natt, hellig natt har vært på veien i 25 år. Og Mariann, hvor stas er det? Det er stor stas. Det er en festreise. Ja, vi er veldig, veldig heldige som får lov å reise rundt i landet sånn før jul. Og så er det ganske krevende, 2 forestillinger. Ja, men det er jo en jobb. Ja. Det er en jobb, ja. Men det er en fantastisk fin jobb. Det er en utrolig hyggelig og givende. Og, det er fabelaktig fin tur. Elisabeth, jeg vil tippe, nå har du vært borte en stund. Du var gravid og ammet sist gang du var med. Ikke i fjor, men 1996, ja. Nei, da var jeg på turné med en liten baby og hadde en liten baby i magen, så det var ganske, men det gikk fint. Moren min var med, og
Men det var litt sånn brystspreng I noen kirkerom. Det var noen sakristier som fikk kjørt seg. Ja, det bra. Sånn skal det være. Det går så fint. Man får masse energi av dette, å møte publikum. Og, Repertoire. For jeg vil tippe at når man har vært så mye rundt som det dere har vært, så vil folk ha noe som skal være der. Og så det litt nytt, kanskje. Absolutt. Ja, det akkurat sånn som du sa. Ja. Det noe av det gamle som de ønsker, og som må være med, som en del av jul og julens repertoar. Og så det selvfølgelig litt nytt. Så det nye flotte mennesker, og da kommer også nytt. Ja, Alexander Rybak ser vi I bakgrunnen her. Også, hei. Jeg bare anbefaler folk å se lokalavisene, fordi at det der liksom det meste står. Ja, og på nettet. Og på nettet, ja. Og så på bettan.no. Jeg fikk det sagt igjen. Gå opp til de 3 andre og gjør dere klare. Espen? Ja. I morgen, ikke I morgen, men til helgen det cupfinale. Ja, det det. Det cupfinalehelg, rett og slett cupfinalehelg. Og det Røa mot Stabæk for kvinner. Ja, ikke glemme de. Nei. Og så det Tromsø Hødd for menn, og I morgen så får vi besøk av helt kobbel av eksperter og fotballkjendiser. Jan Åge Fjørtoft, Jørn Hoel supporter, Tromsø. Og da Hareide kommer, Arne Hjeltnes, han jo vossing, så han tipper jeg, han heier mer på laksen. Ja, vi får se. Nå skal vi ha herlig musikk. Ja, vi skal det. Vi gleder oss til å høre denne gjengen bak oss her. Vær så god. Nå telles 1000 julelys, det stråler rundt vår jord, og himmelens stjerner blinker ned til liten og til stor, og over land og by I kveld går julens glade bud om han som fødtes I en stall, vår frelser og vår Du stjerne over Betlehem, send dine stråler ned, og minn oss om at julens bud kjærlighet og fred. Og kom nå med lovsang, jordens kristen skare, og kom nå med lovsang til Betlehem. Kom for å se ham, kongen I en krybe. Kom tilbe ham, Guds under. Kom tilbe ham, Guds under. Kom tilbe ham, Guds under. Vår Herre Krist. Syng engle herrer, syng med salig jubel, og syng myriade I himmelens slott. Ære til Gud og fred blant oss på jorden. Kom tilbe ham, Guds under. Kom tilbe ham, Guds under. Kom tilbe ham, Guds under. Vår Herre Krist. Kom nå med lovsang, jordens kristen skare, og kom nå med lovsang til Betlehem. Kom for å se ham, kongen I en krybe. Kom tilbe ham, Guds under. Kom tilbe ham, Guds under. Kom tilbe